Det finnes to forskjellige typer DNA-testing. DNA-typing og DNA-diagnostikk. Den politiet bruker for å finne forbryteren DNA-typing. Metoden blir brukt for å finne ut om to DNA-prøver stammer fra samme individ, eller fra nær beslektede individer. Denne metoden blir også brukt til farskapstester. DNA-typing sammenligner to DNA-prøver, uten å ta hensyn til hvilke funksjoner de forskjellige genene har. I DNA-diagnostikk det derimot genenes funksjoner som interessant. Her sammenligner man ett eller flere bestemte gen i DNA-molekylet med kjente prøver av for eksempel ulike sykdommer. Man kan da finne ut om en person har gener som øker risikoen for en bestemt arvelig sykdom, for eksempel stoffskiftesykdommer. DNA-diagnostikk blir utført på utallige forskjellige måter. Vi skal se forenklet hvordan man kan utføre en diagnostikk. Noen sykdommer kommer av mutasjoner på et gen. Det betyr at rekkefølgen på basene, A, T, C og G, i genet ikke som det skal være. Vi skal vise hvordan man finner et friskt gen i en DNA-prøve fra en person. Dersom vi ikke finner dette friske genet, vet vi at genet har mutert, og at personen kan ha en sykdom knyttet til dette genet. Vi tar en DNA-prøve fra personen vi skal teste. Mennesker har ca. 30 000 gener. For å finne det muterte genet i denne store mengden, tilsetter vi noe som heter gensøkere i DNA-prøven vår. Nå vil en gensøker feste seg til genet det passer til, dersom dette genet finnes i DNA-prøven. Deretter vasker vi vekk løse gensøkere fra blandingen. Hvis gensøkere har festet seg på DNA-molekylene i prøven, får vi dem med videre i DNA-prøven. Hvis ikke, de borte fra prøven vår nå. Til slutt måler vi om prøven radioaktiv. Hvis den radioaktiv, inneholder DNA-molekylet det friske genet vi leter etter. Hvis ikke, kan genet vi leter etter ha blitt mutert, og prøven inneholder muterte gener. Det siste kan bety at personen vi testet har en risiko for å utvikle en spesiell sykdom. Hvis vi skal teste for flere sykdommer, må vi gjøre hele prosessen på nytt med nye gensøkere. Her leter vi etter et spesifikt friskt gen. Man kan også lage gensøkere som binder seg til et bestemt sykdomsgen eller en type mutert gen. De to neste figurene eksempler på bruk av DNA-diagnostikk.